Og vinneren er... Special Olympics, Mats og Erling i LA. Special Olympics, Mats og Erling i LA, er produsert av NRK og MPO TV for NRK. De to humørspredende Erling Due Bergseth og Mats Solli fra MPO TV var programledere for dette programmet, som var en oppsummering av sommerlekene for utviklingshemmede i Los Angeles i fjor sommer. Ja, fy flate, altså. Ja, hvor skal jeg begynne? Dette gledet mitt utviklingshemmede hjerte veldig mye. Takk skal du ha!